Nå skal jeg ta en liten prank på Nikolai, som kommer snart. Han har aldri vært her før, så han vet ikke at... Dette her er en sovesofa, så hun får bare vente og se. Kom igjen! Hallo! Hvordan kommer du deg opp? Jeg ble kjørt. Ja, det var nice. Så da. Du, sjekk her da. Jeg fant ikke. Du må sjekke dette der. What the fuck? Er det sånn der som skal skremme meg?